Stemmer det? Er en feil, en plass det viser helt feil? Det er sikkert her, for noen skader Bordeaux. Jeg husker det er en feil, skikkelig feilprogrammering av den, som er skadet mot Bordeaux. Altså, i den filen, da, er det med vel igjen. Det er feil, med rett feil, med Bordeaux-filen. Ja, det er feil. Det der er en skikkelig feilprogrammering. Den husker jeg igjen, da. Nesten lurt av den før. Ja, man vil gjerne samme på samme GPS. Ja. Så vi har kjørt veldig gjerne rundt hele Paris. Ja. Hold kjeft! Du er feil programmert. Kjør 4,9 kilometer, også til venstre på A3. Bessen til stilt i skam nå. Ja. Fortsett 4,9 kilometer, altså til venstre på A86. Ja, det har jeg liten tro på at vi skal høre på, altså. Vi får kjøre mot Bordeaux, så kan vi ikke ta feil. Ja, vi kan ikke det. Jeg vil si, hvis det betyr at hun vil at vi skal kjøre rett frem, så kan det nok stemme. Hadde vi tatt og fulgt GPS-en der, så hadde vi... Vi hadde jo kommet frem da, men vi skal jo ikke inn i Paris først, det er jo... Ja, vi skal jo aldri ut av ikke det. Nei. Nei. Og her vil jo GPS-en ta oss inn i Paris. Ja, å kjøre inn i Paris kan jo mulig være raskest heller. Det kan jeg godt tenke meg at det er kortere, ja, men i hvert fall ikke raskest. Eller rett litt, det er raskere enn det er
altså, den går jo gjennom Paris, dette går rundt Paris, og det er klart at gjennom Paris er kort.